Sory Ibrahim Diarra som har fem eliteserieskåringer til nå. Har lyst til å plusse på noen flere der. Så det er Krygård I den venstre stopperposisjonen. Mot Bilal Njai. Han rask. Ah, hva gjør dommer her? Det frispark. Mener han også skal gå I kortstokken der, Bilal Njai. Gjør også det, og tar opp et gult kort til Brede Moe. Vanskelig å bryte ned. Saltnes. Nykuri header den ut til innkast. Begynner jo så smått allerede å vokse seg for stor for Eliteserien. Han prøver seg på en kjapp Pellegrino. Egil Selvik med på notene. Pellegrino. Ja, det viktig heading. Ja, se på den der da, som blir hedda mot eget mål. Inn fra Berg. Ut til Pellegrino. Videre til Berg. Astussen, ja, I tverliggeren, returen. Ja, den detter opp på målet for en stor mulighet for bortelaget Bodø Glimt til å gå I ledelse. Ja, vel kanskje så vidt på den, Egil Selvik. Bodø Glimt har skrudd opp tempo. Brede Moe, over mål. Ja, frekt fra Therkildsen. Nydelig gjort av Grønbæk. Pellegrino ser mot... Inn I matchen, så fort som mulig. Ja, så blir den brutt. Da åpner det seg faktisk en kjempekontringsmulighet for Haugesund. Han får lov å gå lenge. Der det bare å skyte, ikke det? Ja, god redning. Kjemperedning av Haikin. Kvikk der også. Wingbacken snapper opp. Bodeglimt forsvarer bare rygger. Det faktisk det beste alternativet. Ja, fint gjort, vet du. Drar seg forbi. To. Og fint ballen videre. Får den avsluttet. Ja, det ikke langt unna. Frispark til Sorre Diarra. Kontringene. Blir også delt ut. Berg til Wembangomo. I god fart velger å skyte. Høyt over målet til Selvik. Wembangomo. Å, se her! For en mulighet! Og der blåses første omgangen av 0-0 til pause. Berg tilbake til Brede Moe. Klaus Nykuri også oppe på beina etter smellen. Det jo virkelig to forskjellige lag I første og andre gang dette Haugesund-laget. I første omgang da, så de det tredje beste laget med tanke på poengfangst. Og I andre gang så de det
nest svakeste. Så det Diarra. Videre til Sande. Ah, får lagt tilbake! Og se på den der da! Det en klasseskåring av Haugesund! Dunker den ballen opp I nettaket! Se på forarbeidet også til Sande. Det så lekkert! Hælspark målgivende! Nesten ikke mulig å gjøre mer 6-1 I en tunnel også på Patrick Berg. Og en god avslutning. Ja, dette nesten for mye av det gode. Godt mot Bilal Enjai. Kløvre til Niukuri. Se det gule kortet der, de klart det. Grønbæk. Ja, skal Haugesund klare å vippe det her I sin favør? Ja, ikke noe frispark. Masse rom å løpe I for Sørli. Han med seg Pellegrino til Pellegrino! 1-1! 1-1 I Haugesund! Hvem andre enn Amahl Pellegrino nå oppe I 15 Eliteserieskåringer? Likt som av kor Jerome Adams som I Frankrike. Sørli får lov til å gå og gå. Slipper ballen helt perfekt til rekkekammerat Pellegrino. Og vi like langt til Haugesund. Så rolig og kontrollert avslutning av Pellegrino. Ja, så den helt fremme, og Selvik kommer ut og gjør seg stor og sterk. Også signalisert for en offside. Og også Sødlund og Bruno Leite som varmer godt opp på sidelinja nå, Haugesund. Sørli slipper til Saltnes. Inn I feltet. Ja. Da får slått den videre, og så videre igjen til Pellegrino. Her åpner det seg opp en kjempemulighet. Saltnes med motsatt, blir også brukt. Åh, så PB Faris, Moumbagna, som setter inn 2-1 til Bodø Glimt. For en mønsterkontring av serielederen I Eliteserien. Ser vi først Sørli, som vinner den duellen og får slått til Pellegrino. Fin ball fra første målskåreren til Bodø Glimt Pellegrino, som serverer målskårer nummer 2 for kvelden hos Bodø Glimt. Pellegrino da, med skåring og fikk også Oskar Krusnell et gult kort for taklingen på Sondre Sørli. I den situasjonen som ledet til 2-1-skåringen. Nytt frispark. Og nok et gult kort. Ikke den Therkildsen. Da kommer spillebyttene til Haugesund. Først utdeling av et gult kort til Brice, Wembangomo. Så Alexander Sødlund og Bruno Leite som skal entre silketeppet her I Haugesund. Mats Berg Sande da, som klar for brann fra med nyttår, byttes ut. Hadde en nydelig målgivende til Sory Diarra med her. Så tar også Justa Grinev ut Julius Eskesen og setter inn på Alexander Sødlund. Sødlund da, som gjør sitt sjette innhopp for sesongen. Han har slitt litt med skader til nå I denne sesongen. Hjemmeyndlingen. Finner ballen tilbake med en gang. Pellegrino inn I feltet. Selvik bokser ut.
Se og hå på Wembangomo, det veldig godt gjort! Og se på det der da, det jo rett og slett en perleskåring av Amahl Pellegrino. Og for et forarbeid av Brice Wembangomo. Det innlegget, det så kirurgisk perfekt slått inn I feltet. Det en nytelse å se på. Fint gjort av Wembangomo, som har vært skikkelig frisk på høyrebekken I dag. Sødelund på utgående kontrakt I Haugesund Ulrik Fredriksen som spiller for fremtiden sin. Så det Grønbæk til Pellegrino, nydelig passning. Løfter blikket til Saltnes. God redning og denne nok en god redning. For fremtiden, Sander Håvik Innvær gjør sitt andre innhopp I Eliteserien denne sesongen. Også da nylig signert proffkontrakt med til nå denne sesongen. Gå målløs av banen I dag, dansken som ble hentet I fjor sommer. Inn da med sunnmøringen Sondre Brunstafet. Sørli lynrask, og her da. Han tar tilbake lomma, og det rett og slett et direkte rødt kort på Oskar Krusnell. Kommer seg foran I duellen Sondre Sørli. Korrekt avgjørelse av dommer Aslam. Brunstafet, fin passning til Pellegrino. Legger den ned. Inn I feltet. Det noen der da? Bare Ulrik Fredriksen. Av en skåring I dag og noen minutter med spilletid på slutten for Runar Espejord til fransk fotball og Lorient. Masse rom for Brunstafet. Rette snuta mot mål til Pellegrino. Skal han få hat-trick I dag? Espejord, fint videre til Saltnes, til Pellegrino, inn I feltet her da, Espejord! Helt utrolig at Bodø Glimt ikke øker ledelsen sin. Satt den mellom stengene. Se først Espejord I forsvarsspiller, stanga og keeper. Pellegrino. Blir hjørnespark det. Broderer seg gjennom her, Bodø Glimt. Saltnes skyter. Nok en redning fra Egil Selvik. Avslutninga. Svak, og der da! Så vil ikke den I mål heller. Og der blåser like så godt dommer Mohammed.
med Usman Aslam av dette oppgjøret. Bodø Glimt, de vinner 3-1 etter at de lå under 1-0 helt I starten av andre omgangen.